Ja, velkommen til nok en produksjon fra SM Disc Golf, denne gangen fra Norgesmesterskapet I Disc Golf på Hamar, som ble spilt den høsten her. 27-hullsbanen I Hamar, alle spillerne I Norgesmesterskapet hadde 3 ganger 27 hull. Mitt navn Jostein Håland, og jeg har ekspertkommentator Jonas Tangenhoff. Hyggelig å være her, Jostein. Ja, absolutt. Det blir veldig kjekt å se Norges beste spillere I aksjon. Det skal det bli, og vi har et knippeutvalgte spillere, Jonas. Du kan ta dem. Vi har jo Hanna Hugosson fra Bergen, Knut Håland fra Langvåg, Peter Lunde fra Skien og Torleiv Guntvedt fra arrangørklubben Hamar. Altså et future card som valgt ut fra stabben på Hamar og representerer en fra hver klasse. Det stemmer. Og vi har 3 aggressive spillere, vil jeg si, og pluss Hanna som ikke så hissig på spillingen. Hull 1, en trippelmando cirka halvveis. Og her starter Knut, det midt I luka, det. Spretter fint og har en putt derfra. Det en god start på et Norgesmesterskap. Absolutt, man kjenner jo gjerne på nervene når man står her på start I Norgesmesterskapet. Og man stiller nok høye forventninger til seg selv. Hanna ser vi, legger seg opp, og det kan også være lurt for å komme, få en god start. Ja, og hun skaffer seg også en bra vinkel der, med å komme litt ut på venstre siden, og ikke for tett inntil. Torleiv jo kjent for å stå stille. Ja. Han vil også spille rett igjennom her, og gjøre det på det lekkeste vis. Veldig bra. Legger seg vel på en 5-6 meter. Ja. Kjempestart for hjemmefavoritten fra Hamar. Det Peter Lunde sin tur. Har vist god spilling I hele år, Peter. Ja, en av de store NM-favorittene, Peter. Skal vi se hvordan han kommer I gang her. Ja, går litt ned I knestående. Han litt engstelig der en stund, men han igjennom, og da også Lunde I gang med sitt Norgesmesterskap. Vi så Hanna sitt innspill. Litt kortere enn det hun forventet. Ja, går for brett og treffer et tre, rett og slett. Sikkert litt nervere her I starten. Så Peter, om han får sneke seg bort I korg, gjør det. Skal vel ha en fin mulighet på putten. Absolutt. Hanna med sitt tredje kast da, kan vel ikke gjøre så mye annet enn å bare legge seg bort. Og det gjør hun med bravur, mens Knut han har en 15 meter, og da blir det nok et forsøk her. Det nesten det godt brønn. Ja, helt greit. Så har vi Guntvedt. Det starten Torleiv vil ha på hjemmebane. Det dette ut. Hamrer ni fra 60 meter, og da ser vi ringreven fra Hamar glisebrett. Og I godt I gang med sitt NM. Peter, kontanti. Så det gjenstår det for Knut. Ja, da alle kommet I gang. En birdie, 2 par og en bogey. I det vi ser Torleiv sin kontante putt og start på NM. Det alltid spennende med første hull I så stort mesterskap. Trent en lang sesong og kjenner vel godt på nervene. Ja, det vil jeg tro. Hull 2, nok et hull på godt under 100 meter. Knappe 80 meter langt, spilles litt I oppoverbakke. Hovedutfordringen her en rask green stupe bak, og at det egentlig bare en vei inn til kurven, og så må man vurdere hvor nærme den kommer, for om man skal tørre å putte eller ikke. Du ser det går raskt ned bak kurven, så her må du nok ligge på 6-7-8 og være veldig trygg på putten for å tørre å prøve. Torleiv ser vi går ut først. Se hva Torleiv klarer. Flott drive. Og velge en relativt en disk, understabil disk, Torleiv. I hvert fall en som holder smart ja. Diskvalg. Knut blir litt tidligere. Litt bredere, og da skaffer han seg sannsynligvis ikke noe annen mulighet enn å bare legge seg bort til kurven. Det vil si Peter på 10. Trykker godt til. Drar den litt over. Kan det... Jeg gikk hele veien. Litt bakdøra inn.
Et fint teknisk kast av Hanna. Men dette litt av på slutten. Har nok en litt for overstabil disk der. Men godt løst. Gjør det eneste rette på green og putter seg inn. Ja. Ikke noe no-brainer det der. Knut, du grundig, ser vi, med å spille seg inn. Da får vi håpe Torleiv også. Ja, gjør det eneste rette der, Torleiv. Ja, og den ser på de... En av de raske og harde greens, er det viktig å være nøye på de små... Også de små detaljene for ikke å sløse vekk kast. Peter, opp I krysset, opp I nettaket og I gang med sitt NM. Altid ledig I krysset. Smiler godt, Peter. En veldig humørspreder I sporten vår. I det vi ser Hanna banker den inn. Ja, enkelt der. Gjenstår det for Torleiv å tappe ut og komme seg videre. Vi tar oss tid til å se Hanna sin flotte drive. Rein og fin teknisk Hanna nå driver. Ja, det hun. Så det vel litt sånn lengde det står på da. Da skal vi inn på dagens første par firehull, som ikke alt avskrekkende langt, men det avskrekkende trangt. Der hovedveien blir filmet nå. Det den breiste veien, og der ser du også OB-linja til venstre. En liten tretørts der, så du rett ut I OB. Så her vil vi se folk som spiller seg inn I skogen til høyre og satser på å finne et spill videre. Kanskje drar vi litt kortere, og så vil vi se de som klasker til. Og her en igelmulighet for de som våger det. Det spennende å se hva særlig juniorgutta gjør. Om det gønner på, eller... Jeg ser Peter har I hvert fall kneppet ned til en rock, så da skal nok han inn, det tipper jeg da, inn I skogen til tørne høyre. Og det ser jo vel bra ut. Ja, han går også igjennom. Kjempekast. Og skulle Peter stoppe der, så havner han ikke I OB og har et spill videre uansett. Så det måten jeg også spilte hullet på. Og så vi gunte ut med en driver, så han skal... Ja, stopper den siste tretreffet der fra disken fra kanskje å gå ut I OB, så det helt greit betalt. Knut også med en driver. Skal langt, og det ser flott ut, Knut, hvis den jobber hele veien da. Veldig bra, du hører applausen også fra gruppa. Ja, det en godt kast. Skal vi se Hanna. Puster godt ut. Trykket til litt tidlig venstre. Ja, men kommer jobber seg et stykke fram likevel, så det helt greit betalt det der. Torleiv har noen 100 meter igjen da, ikke noe lett kast det der. Løser det relativt godt vel? Ja, ja. Tror du han hadde noe mulighet for å klare en birdie derfra? Den liten, så da handler om å få et best mulig resultat. Hanna Hugosson får... Feita seg godt gjennom, og skal vel ha en lang putt derifra. Ja. Men Peter, ser du har drivet såpass langt fra ti, og det veldig betryggende å ha en jump putt på et par firehull. Ja, på et par firehull, hvis du skal putte på kast nummer to, så har du gjort det bra. Ja, prøver litt sånn halvforsøk der fra Knut. Torleiv spinner den med håndleddet, ja. Og veldig nærme kurven, og da vel... Vi ser Hanna. Gir den et godt run, men litt venstre. Vi ser om Lunde kan sette sin andre på rad. Det gjør han. Barnemat. Samme skal være tilfelle for resten av gutta og jentene her, eller for ikke å si gruppa. Ja, vi ser. Knut og Hanna skal bare tappe ut her, så. Ja. To birdie og to par. Ja, det en bra snitt, ja. Ikke noe lett hull her. Så ser vi sakte film av Peter sin putt på hull 3.
Og da har Lunde fått en bra start, må vi si, på sitt Norges mesterskap. Ja, det hjelper på humøret sin å komme godt I gang. Det vi går over på hull 4. Det en obøy, 80 meter lang, kraftig nedoverbakke. Må lande innenfor da den ramma der. Grinen rask, det bark, den hard, den tørr. Så her må man rett og slett prøve å få disken til å lande rett over de første plankene, og så slide eller skli inn mot kurven. Peter, ser vi gå på, det vel en blå rhino nas? Ja, den ser veldig bra ut. Hvis den kan stoppe, så den fin, Peter? Ja. Ja. Så lander den meter, tenker jeg, inn på øya, og så sklir 7-8 meter videre. Knut med sinusvel. Ja, noe av det samme, som en rhino. Litt døre disk. Egentlig når den treffer bakken, så det ikke så mye som skjer. Nei, og det ser vi at den stopper godt. Her det altså ikke Reety. Her kan spillerne gå til en drop zone hvis de bommer øya. I det vi ser Torleiv. Ja, den kan faktisk være for lang, det jeg snakket om. Skal vi se. Ja, det som egentlig et kjempebra kast å lande rett ved kurven, da sklir gjennom øya og ut I OB. Anna også går vel på puss der. Så ser bra ut fra handa, men drar vel litt høyere, ja. Jeg hadde ikke egentlig en sjans, så det ut som den. Her ser vi den nevnte dropzonen. 12 meter den unna. Det godt, tror jeg. Vise følelser der, Torleiv. Anna da. Ja, gir den et rønn. Det alltid et spørsmål om man skal tørre å gå skikkelig for en sånn putt og risikere å gå ut fra øya en gang til. Ja, jeg så det skjedde. Min strategi akkurat på det hullet var rett og slett, var jeg så dårlig at jeg bomma den øya. Så skulle jeg ta den straffa det medførte og ta fireren. Ja. Det var min kampplan. Og jeg bomma jo nesten hver gang, tror jeg. Så da fikk du øvd deg på det? Fikk øvd meg på den strategien. Ja, ikke noe lett å treffe. Det jo selvfølgelig noen vil, men ja. Det jo ikke nok å være en meter. En meter for lite, du må inn på øya. Så et bra kast kan det ligge 6 meter fra kurven, kan være ut. Og sånn med en øy. Skal vi se hva som skjer der på putten da. Tar jo mye chatting. Men får en regelrett. Man går rett gjennom og ut. Kan skylle på kurva og ikke spille der, Torleiv. Ja. Vi går over på hull 5. Ja, det tror jeg, det korteste på banen. Var rett over 45 meter langt. 46 meter. Utfordringen her jo at det bare en luke igjen. Den smal. Rask green. Og også her så stuper den ned bak kurven. Så det mye som kan skje, selv om hullet 46 meter langt bare. Ritt så nevner det. Nå kommer en mann da, så kommer I spill for hodet. Og da gjelder det å være litt kontant, og der også... Treffer godt, Peter. Men der ser vi den raske grinen. Blir straffet for et godt kast. Ja. Lander det 10 centimeter fra kurven, sikkert. Skal vi se hva den andre junioren gjør. Godt. Det veldig godt. Gir den et veldig godt rønn, Knut. Ikke langt unna å sette den. Torleiv. Også treffer linja sin. Stopp da. Ja, får seg en fin tok. Ja. Her også så vi jo alle de herrene kastet jo egentlig for høye kast. Men disken bør jo lande foran her, så skli opp. Sånn som Hanna gjør også her på innspillet da. At den bør kaste kort og så slide inn på det raske underlaget. Skal vi se om Peter kan sette returen da. Det et godt rønn, men like over kork. En regelrett bom av Torleiv. Ja, det var ikke mer å si om det, ned I skogen på andre siden. Kan han redde par? Nei. Ja, kjedelig. Ja. Lavt, men I. Ja, trygg putt fra Peter. Ser vi faktisk litt dramatikk på et kort hull, Jostein? Ja da, tidlig I runden også. Det
ikke noe hull liksom en for en 4 eller 5 her så har du egentlig bare kastet 8-9 meter per kast. Hvis den tenker sånn på det, og det jo ikke det. Når det 45 meter langt, så vil den bruke ett kast til kurven og ett kast opp I kurven. Absolutt. Jeg ser det charmen bak sporten vår også. Ja, sånn frisbeegolf. Skal vi se. Reprisen her av Knut som drar til, så treffer ikke den kurven, så går jo den 10 meter for langt. Men den traff kurven. Absolutt, vi tar med det. Som å se på faren. Nei, det vanskelig å si. Så hull 6 da. Ja, og ikke noe veldig avskrekkende lengde på det hullet heller. 75 meter langt. Egentlig bare en vei inn. Det går an å gå inn bakveien nå, men jeg må ha kasten med vinkel og litt høyde, og så flyte inn, og helst også her lande litt foran kurven på grunn av den raske greenen og OB-linje rett bak. Så her puttere maks. Ja, puttere vil jeg si de... Jeg tror de fleste går her. Knut, blant annet Knut. Skal vi se... Ja, han bommer jo, går inn for tidlig høyre, så da, men altså, ligger vel 25 meter ifra, da skal det være greit så, å spille Peter, seg inn. Også putter, avgjør, kose avgjør. Oi, uvanlig å se fra Peter, så vanligvis ja, teknisk. Ja, absolutt, han mestrer det meste, men det var rett og slett for tidlig inn. Torleiv treffer jo veldig godt. Ja, for godt, kanskje, ja. Det marginal OB der bak. Det litt sånn utur. Rett og slett. Anna. Treffer jo ja, også linja pent. Godt. Ja, ligger på en rett innenfor 10 meters sirkelen der vel. Se Peter må... til skogs, så må til med noe tommelgreie. Finne han fairwayen da. Da vil vi se. Den kommer vel ned midt I. Ja. Det det best, stort sett det beste han kunne gjort for den posisjonen. Ja, når han velger det, så det helt sikkert det. Vi ser om Knut kan få til en liten pitch med en putter her. Ja, vel ikke det beste jeg har sett guttungen gjøre. Nei, men han ligger til en putt, og det ja, det absolutt det, ja. Viktigste. Og han god å putte, så det det greit. Se Peter og gjør det. Eneste rette med oben bak, velger å legge seg opp, ja. Og tar den bogen. Ja, jeg tror det også smart spilt så tidlig. Anna. Der. Så vi hører, så går det rett I OB. Ja, noen svenske gloser på veien. Litt ukarakteristisk der av Knut og bombe sånne ting. Putting en del av styrken I spillet, mens Torleiv da tar meteren ut fra OB og da får en lett par på det hullet her. Mens Hanna gikk ut på sitt putteforsøk og får da ett kast mer. Og fire. Så her ble par det beste, og det var med OB. Så det var litt spesielt, men sånne ting kan skje på så kort hull. Særlig her på Ankerskogen, der det mange korte og tekniske hull, og det fort gjort å treffe tre eller to I det viset han har sitt kast. Så går vi inn I dagens andre par fire hull. Etter mitt skjønn, det vanskeligste på banen. Det klart vanskeligste på banen. Her det bare en vei som gjelder. Det å spille over stien hele veien. Kunststykket her å holde seg på I fairway, Ulstein. Ja, ikke gå inn for tidlig. Det en OB til venstre. Egentlig litt langs hele veien. Og drar du opp til høyre, så du I trøbbel på alle trærne. Så det over stien egentlig jeg spiller hele veien, og heller ikke for langt på driven, for da får du dårlig vinkel inn. Så bite hjørnet rundt, og så lande sånn cirka på stien. Det var våre kare fått til her da. Torleiv først. Ut fra handa ser den fryktig nytende bra ut. Hvis den sniker hjørnet da, det gjør den. Det noe av det beste man kan få til på det hullet der. Der ser vi også det vi snakket om I lengde. At han ikke går for langt og har en god vinkel videre. Ut med en tibørn, og det litt tidlig venstre, så får vi se hva som skjer.
Dobbelt åk rett ned. Ja, den kan gå. Jeg har sett kast gå helt gjennom, og jeg har sett kast gå ut I OB. Jeg har sett kast stoppe der hvor den stoppet, så det var helt... Peter, ut fra handa ser den også fin ut. Hvor langt? Ja, praktfullt det jo. Nesten litt for langt. Han sliter litt med vinkelen. Kanskje, ja, vi får se. Så vi ser om Hanna kommer seg over stien og fram. Vil jo heller ikke inn I skogen til høyre, selvfølgelig. Ja, ser helt, helt greit ut. Litt tidlig, kanskje. Det blir spennende å se hva Luko har, har derfra. Ja, ser Oben rett bak der. Knut, kan han finne veien ut av skogen? Ja, han vurderer vel muligheten sånn at det for stor risiko å begynne å spille helt mot kurven, og da, da var det litt smart gjort av en liten guttunge. En ellers så vågal junior. Ja, det må vi si. Så Torleiv som har skaffet seg en meget bra leng. En heiskast inn. Ja, gikk litt for bredt egentlig, og ble da stoppet av det som... Av de siste trærne det går an å treffe før green. Peter, så vi velger forehand. Det flex han skal prøve? Han skal nok prøve på en forehand flex gjennom luka der, Peter. Men han dessverre opp med å treffe tre foran seg. Ja, unik OB-en da, hvertfall. Skal vi se om Knut... Nei, sier han gjennom, ja, og... Ja. Skal vi se Hanna ut fra skogen. Hun ute I hvert fall. Ja, velger å ikke spille langt. Kanskje ikke dra på seg noe mer enn det hun I ferd med å gjøre allerede. Ja. Se om Peter kommer inn. Flott teknisk når han kaster putter, Peter. Ja, på utsiden der. Ja, skal sette den, Peter. Har vist god putteform, og skal nok banke den I. Ja, helt klart. Se om han da skal ha et greit innspill inn. Og det helt... Det helt greit. Putter derfra da. Ja, inn på barken og da har vi Torleiv med å snapper den vel inn med håndleden. Ja, bra løst. Og da har vi alle rundt kurven. Peter først. Vi ser da. Ja, det kontant I. Vi ser om han kan følge opp. Det gjør du absolutt. Flott putt. Ja. Og det gjenstår vel bare for Torleiv og Knut å teppe ut. Ja. Det gjør han også. Nå må vi si at alle kom helberga gjennom det som et vanskelig hull på NM-banen. Petra henter en ganske karakteristisk stil. Henter mellom beina og skyter den da oppover. En bra start her både Lunde og Håland etter 7 spilthull. Så vi på hull 8, kanskje det mest typiske forehand-hullet på hele banen. Ja, her blir det veldig spennende å se tankegangen til spillerne. Ja, kaster du backhand her så må du inn I luka og så tørne høyre, og det må tørne etter ca. 80 meter. Det veldig vanskelig å få til. Veldig vanskelig teknisk. Ja, så her det jo forehand, en 100 meters forehand som gjelder I en relativt smal åpning. Men når det sagt, så ser vi Torleiv gå på bekken. Ja, han kan flippe opp en disk, og det utføreren må vi si nesten perfekt. Ja, det et flott, flott kast. Ja, turner ikke over nok, skal vi se på junioren her. Han bommer egentlig hovedluka, men kommer seg jo, baner seg jo vei gjennom, og da også han der rundt kurveområdet. Peter, så vi velger forehand. Skal vi se utførelsen hans. Ja, Peter har en bra forehand. Går over, Peter, og ikke rundt. Ja, jeg tror ikke det var etter planen, men også han igjennom, cirka der hvor Knut landet. Og har muligheten til en putt, selv om korga oppfølt. Ja. Det du ikke vil på hullet her ute I sidene, for da snakker vi trøbbel med en gang. Ja, det gjør vi. Oi, der skulle ikke jeg snakke for fort, Jostein. Nei, det var der en av de verste plassene en kan havne på. Der kjempelangt igjen til kurven. Og men dette, han har løst ja, det godt. Kommer ikke godt ut av trøbbel, eller? Det gjør hun absolutt bra. Og da, sitt tredje kast, ja.
Da må han. Ja, slider inn der, og da ligger opp en putt fra 5-6 meter, og da... Torleiv, han... Ja, legger seg nok opp. Ja, jeg tror ikke det var noe forsøk egentlig, men her får vi nok se det. Et forsøk, 12-13 meter, nei, mer, 15. Og gir han veldig godt rønn opp, Peter. Godt forsøk, Knut fra... Ja, cirka samme. Oi, oi, oi. Det er 15-16 meter, ja. Ja, Knut er jo kjent for å gå for alt, og her lykkes han. Ja. Flott putt. Ja. Aggressiv, ja. Ung gutt. Han har putta veldig stilfullt og flott. Ja. Og setter den godt i. Kunne jo endt langt verre det der etter det utgangspunktet, etter det første kastet, ja. Se, her Guntvedt. Ja. Der bare Peter å klapse den i kurven og komme seg videre. Knut sin putt kan vi se en gang til. Hvor luka? Der luka just der. Ja. Og snikker han opp i. Ja. Flott utført. Ja, det bra. Vi går... Det vi går inn på sist, det hullet på front nine. Ja, og det et nok et kort hull, og nok et hull det kan skje mye drama på. 63 meter langt, 1,40-1,50 brett hele veien, en mando til høyre som ikke kan jukse rundt. Her må den rett frem, og så mangler halve green. Det er ikke noe green på venstre siden, det bare stuper ned. Og det røttet, det hardt, mye drama kan skje. Vi ser da, Knut først. Ja, det ikke langt unna, men... Tar tre. Ja, må treffe midt i her, og så må det være... Torleiv da. Ja, ikke langt unna på andre siden. Nei. Det nære på. Vi ser om Lunde med prikkeren i midten, da. Ja. Det gjør han. Nå, nesten. Og ned der, Jostein. Der er det ikke gøy å være. Nei, det er ikke lett. Vi får vel se hva han kan finne på. Sniker seg gjennom. Men dessverre også ned bakpå. Så det var jo gode spillere her i Open-klassen som brukte både 6 og 7 kast, så her kan det skje ting. Torleiv. Ja, da har han nok han spise i seg en bogey. Som Knut kan rette opp. Knallhardt. Det er offensivt Knut. Spiller med bana og ligger under korg. Lykken står din kjekke bi. Det var en heldig stopp det, ja. Litt junior flaks må vi ha med. Ja. I det Peter legger seg opp. Ja, der er mer etter boka. Ja, absolutt. Hanna har det vanskelig. Men Ulstein kommer seg godt oppå. Ja. Løste Torleiv, godt. Han... Jeg gjør det eneste rette. Ja, det ikke så mye annet å gjøre. Skal vi se om han har virkelig tørr sikte. Ja. Og gir den en drønn. Stopp. Ja. God stopp der. Og da Peter ferdig med de første 9 hullene av sitt NM. Komt godt i gang. Ja, han har kommet godt i gang. Kommer ut av skogen er som han gjør nå på... Rett under par er en absolutt akseptabel start. Flott stil også, Torleiv. Ja, han kaster meget rent teknisk, Torleiv. Ja, og da, Jonas, har vi vært igjennom de første 9 hullene. Vi har 2 spillere som har kommet veldig godt i gang, og så 2 som sliter litt mer, må vi kunne si, etter... Den første tredjedelen av NM-banen. Ja, og det var første 9. Som vi ser, så kommer Patrons-kundene opp på skjermen her. Støtt gjerne Simon Disc Golf og fortsette dekning. Takk.